konfirmanten for meg var helt fantastisk. Det var morsomt, innholdsrikt, lærerikt, og det hjalp meg til å finne ut av hvem jeg var, og hva religion var for meg. Jeg ville absolutt anbefalt de yngre å konfirmere seg kristelig, og vi bare hadde det gøy og hadde litt undervisning, var mye med venner og ble kjent med lederne, og ja, det var bare helt konge.